Kjære haldensere, etter 3 år med hardt arbeid ser det nå endelig ut til at vi har klart å få kontroll over den løpske utgiftsveksten, og at vi endelig har fått bremset farten på den store skuten Halden kommune. For Halden er en stor skute med over 2300 ansatte. For første gang på svært mange år følges nå budsjettet i Halden. I våre 2 første år ved makten hadde vi også budsjetter som harmonerte med våre inntekter, men utgiftsnivået var urealistisk høyt, og det tok faktisk 2 år å få utgiftene ned til vårt inntektsnivå. I økonomirapporten for november i fjor ble det rapportert et forventet underskudd på over 70 millioner, mens det i år på samme tid ligger an til balanse. 2014 vil derfor gå over i historien som det året hvor Halden antagelig gjorde sitt beste økonomiske resultat, målt i forbedring i forhold til foregående år, på byens 350-årige historie. For 5,3% forbedring på drift i en kommune på Haldens størrelse på 1 år er ikke hverdagskost i norske kommuner. Å komme på statens ROBEK-liste skyldes i all hovedsak politisk unnfallenhet, at man ikke våger å ta upopulære avgjørelser i tide. Vi har tatt det ansvaret som vi lovte velgerne før valget i 2011. Det har ikke manglet på nødvendige vedtak for å bringe Halden i balanse, men det har tatt mye lengre tid å gjennomføre utgiftskutt og nedbemanning enn noen kunne ane. En av våre aller største utfordringer har vært for høye lønnskostnader. Derfor vedtok vi i budsjettet for 2014 at vi måtte redusere med 80-100 årsverk. Det vedtaket er nå i ferd med å bli fullført. For det er nå 70 årsverk mindre i Halden kommune enn det var i desember i fjor. Men det har ikke vært nok til å bringe lønnsutgiftene ned på et nivå som kommunen kan bære over tid. I likhet med flere private bedrifter og også andre kommuner, har vi dessverre sett oss nødt til å gå til et skritt og si opp 40 årsverk i Halden kommune. I Halden blir riktignok ingen sagt opp helt, men at man får mindre stillingsprosent er selvfølgelig en tøff beskjed å få, enten det gjelder ansatte i en kommune eller i en privat bedrift. Men omstrukturering og nedbemanning er dessverre blitt en del av vår hverdag, noe vi daglig kan lese om i avisene. Vi har i den senere tid dessverre også opplevd, bare i vårt lokalsamfunn, at 11 mistet jobben over natten etter at Park Hotel gikk konkurs, og vi har i høst erfart at også Nexans har måttet gå til det skritt å permittere 150 ansatte. Vårt krav til rådmannen vår er at Haldens tjenester skal være på et forsvarlig og fortsatt godt faglig nivå, også etter at nedbemanningsprosessen er fullført. Nytt politisk styre, nødvendige politiske vedtak, sammen med en ny, fast og besluttsom administrativ ledelse, er årsaker som til sammen har bidratt til at vi for første gang siden 2005 følger budsjettet og er i balanse. En annen og viktig grunn til fremgangen er at vi har gjort store styringsmessige endringer i kommunen. Vår nye styreform er anbefalt praksis av KS, kommunesektorens organisasjon, og omleggingen startet allerede dagen etter forrige valg. Vi praktiserer ikke lenger politisk detaljstyring, men styrer etter vedtatte rammer. Innenfor den enkelte sektors rammer styrer vi igjen på mål og kvalitet, mot tidligere kun vedtak og penger. Vi vil nå vite om pengene som bevilges virkelig virker. Hva får vi haldensere igjen for de pengene vi bevilger? Går kvaliteten opp? Hvis ikke, kanskje andre tiltak skal vurderes for å få mest mulig igjen for våre skattekroner og dermed for alles arbeidsinnsats. For det er vår kanskje viktigste jobb som folkevalgte, nemlig å sørge for at innbyggerne får mest mulig igjen for det de betaler i skatt, men selvfølgelig innenfor de samlede inntektsrammer vi har. For å oppnå det må vi ha rasjonell og effektiv drift på alle plan. Vår nye styringsform
kombinert med en ny administrativ ledelse og et skarpt skille mellom politikk og administrasjon, har gjort at Halden kommune etter 3 år fremstår som en kommune ikke bare med orden og kontroll, men med en voksende tillit både innad i egen befolkning og utad. Noen kan sikkert synes at det av og til kan bli vel mye snakk om økonomi. Men en sunn og bærekraftig økonomi er helt nødvendig for å kunne investere i noe som helst i framtiden. Ingen kan bygge på huset sitt hvis man bruker opp lønna hver måned. Det gjelder også for en kommune. Nå som vi har fått kontroll på økonomien, kan arbeidet med å bygge Halden opp igjen for alvor starte. For å markere dette har vi begynt å tenne lysene i Halden. Et godt og synlig bevis på en lysere framtid økonomisk sett for oss i Halden. Jeg vil få takke hver og en av alle dere som er ansatte i Halden kommune for den store jobben dere gjør hver dag med å sørge for orden og kontroll i alle ledd. Uten deres innsats ville ikke denne snuoperasjonen vært mulig. Jeg vil også få takke alle innbyggerne i Halden for den utrolige tålmodigheten dere viser og har vist helt siden valget. Jeg håper vi får muligheten til å fullføre den jobben dere ga oss mandat til å gjøre i 2011, en jobb vi nå er i ferd med å fullføre første del av. En viktig framtidsbrikke blir den av mange etterlengtede sentrumsplanen som skal opp til førstegangsbehandling i formannskapet i slutten av januar. Tanken bak en sentrumsplan, ja i likhet med alle kommunale planer, er forutsigbarhet og langsiktighet. I hele februar vil prosjektleder for sentrumsplanen ha sitt kontor i den nedlagte butikken til bokhandler Andersen i Storgata. Der vil man kunne se planen, spørre om ting, komme med innspill, det vil bli avholdt folkemøter og tema- og diskusjonsmøter. Arbeidet med og fullføringen av sentrumsplanen vil bli den mest åpne planprosessen vi har opplevd i Halden noen gang. Sentrumsplan var en sak som ble lovet før valget i 2011, og arbeidet nærmer seg nå en avslutning. Og planen er viktig, for i vår nylig vedtatte økonomiplan står det tydelig beskrevet at vi skal satse på å utvikle sentrum til et moderne boområde. Det var derfor svært interessant å se løsningene som de arkitektene kom med, som deltok i en minikonkurranse om ny skole med idrettshall på Os. Kreative og flotte forslag som både viste at vi har nok plass til en slik satsning i sentrum, og som også skapte et stort engasjement fra innbyggerne. Men det er på flere felt vi nå viser at vi tar åpenhet på alvor, noe som også var en valgkampsak. For første gang har Halden fått en egen leder for kommunikasjon og service. Ikke all verden sammenlignet med en del andre kommuner, men for oss er det en viktig start. Kommunikasjon, både internt og eksternt, er for oss et satsingsområde som vi vil utvikle i takt med bedring i økonomien. Åpenhet og etikk har vært et viktig satsingsområde i 2014. Tematikken vil konkretiseres ytterligere i 2015 med revisjon av våre etiske retningslinjer. Etikk i den kommunale forvaltningen innebærer også en bevisst holdning til åpenhet og transparens i beslutningsprosessene, blant annet i arbeid med rettssikkerhet, likebehandling, antikorrupsjon og det å skape tillit i lokalsamfunnet. Derfor søker Halden kommune nå om medlemskap i Transparency International Norge. Dette arbeidet er en meget viktig del av den prosessen vi er oppe i med å bringe Halden opp som en av de mest veldrevne i Norge på alle områder. Fortsatt en vei å gå, men det målet skal vi nå. Det har fremkommet påstander om at alt har stoppet opp i Halden på grunn av vår ROBEK-status og velkjente økonomiske utfordringer. Det mener jeg er helt feil. Få kommuner har mulighet til, eller behov for, å bygge noe hvert år. Vi skal derimot sørge for å legge til rette for utvikling gjennom gode planprosesser og rask og god service. Byggesaksavdelingen for eksempel, får noe mye ros for rask og effektiv saksbehandling. Et viktig bidrag for å få fart på utviklingen i Halden. For det bygges mye i Halden. Byen står absolutt ikke stille. I år har jeg hatt gleden av å åpne det nye Kynningsrudbygget på Torvet.
Et bygg som etter min mening er med på å forskjønne hele bydelen, og som er enda en byggesten i den framtidige satsningen på sydsiden. Også i det gamle E-verksbygget er det nå skapt liv, og sydsiden har fått en lenge etterlengtet større dagligvarebutikk. På Høvleriet utvidet Tista-senteret i fjor, og i år er enda et kjøpesenter i mindre format åpnet i det samme området. Det har også gitt mulighet for en sammenhengende bryggepromenade fra Kaken og nesten til Tyska. På Tyska og Hollenderen fortsetter planleggingen av en ny bydel. Et prosjekt som etter planen skal påbegynnes i løpet av 2015. På Høvleriområdet er også en av Norges mest moderne barnehager nettopp innviet. Halden kommune satser store summer i nytt biorensanlegg på Refne. Et anlegg som vil skape nok energi og varmt vann til alle de over 300 leilighetene som er tenkt i området. Et vinn-vinn-prosjekt med store klimagevinster for Halden. Satsningen i 500-millionersklassen på nye vann- og kloakkrør i sentrum fortsetter i 2015, noe som også betyr ny asfalt. På Remmen er det nye IT-bygget fylt opp av IT-firmaer, og IFE har fått konsesjon for 6 nye år. På Halden havn har aktiviteten økt. Ja, Haldenvassdragets skogeierlag har igjen begynt å eksportere tømmer til Europa på kjøl fra Møren. Så på mange måter kan vi si at vi er tilbake til våre røtter, for det var på tømmereksport hele byen en gang i tiden vokste fram. Ellers er det slik i Halden, som i andre kommuner, at noen bedrifter vokser, mens andre minker. Uansett kan vi glede oss over at vi har den laveste arbeidsledigheten av byene i Østfold med våre 3% ledige. Det bør også nevnes at det siste året har mange firmaer gått Haldenskolen. Et prosjekt jeg behørig omtalte i fjorårets nyttårstale. Halden Turist har tatt prosjektet videre. Et serviceseminar samlet over 30 deltakere. Vi ser nå at når det er begivenheter på Fredriksten, så er butikker og restauranter mer forberedt. Det kan være spesielle menyer på restaurantene eller utstillinger i butikkenes vinduer. Her er næringslivet i Halden våknet, og de gjør det sammen. En ny eierskapsmelding er snart klar for politisk behandling i kommunen. Hva vil vi med de selskapene vi eier eller er deleier i? Et viktig bidrag for å fullføre visjonen om helhetlig styring. Innen idrett og kultur er vi ledende på Østlandet. At haldensere elsker kultur kan vi lese av besøkstallene på til Brygga kultursal, med 50% opp på billettsalget på ett år. En kjempejobb på få ansatte. Allsang ble i år for første gang ikke drevet av Halden kommune, men av det ideelle selskapet Grensearena. Programmet er fortsatt TV2s mest sette sommerstid, og en viktig del av markedsføringen og omdømmebygningen av Halden kommune. Vi har etter mange runder også klart å oppfylle vår del av funksjonsdelingsavtalen med stat og fylke, med tanke på blåseensemblet for både 2014 og 2015. Jeg var selv så heldig at jeg fikk være med å representere Halden på en konsert blåseensemblet hadde i London like før jul, og som ble sendt direkte på BBC. Juleselskapet hadde også i år, for 25. gang, en fantastisk juleforestilling i Fredrikshald Teater. Unge folk i Halden viser hvilken underskog vi har av dyktige musikere og sangere. I et fullsatt Fredrikshalds teater viste de at de nå puster etablerte folk i Halden i nakken. Halden fikk i år en ny og meget spennende rockefestival på Fredriksten. Tons of Rock får vi håpe er kommet for å bli. Til det arrangementet kommer det rockeelskere fra mange land som tar hele byen i bruk, bor her i flere dager, og som vil være med på å bringe det glade budskapet om Halden videre. Halden har gjort seg veldig godt bemerket i idrett i år, både på dame- og herresiden ved Halden håndballklubb og Halden topphåndball, har vi nå elitelag i håndball. En fantastisk prestasjon. Det har satt fokus på en ny stor idrettshall, noe Halden burde hatt for lenge siden. Men dessverre var det ikke prioritert høyt nok den gangen vi hadde mulighet til å ta opp lån og realisere et slikt prosjekt.
Men at en ny idrettshall står høyt på ønskelisten, tror jeg de fleste er enig i. Med Komet på kvalikplass like før jul, kan Halden faktisk få tre elitelag neste år. Grenserittet fortsetter å befeste sin stilling som et av landets største og raskest voksende idrettsarrangement. Men i år har vi også fått et nytt stort sykkelritt, Ladies Tour of Norway, som har sett dagens lys. Et profesjonelt sykkelritt for kvinner som ble kringkastet til mange land i Europa via TV2 og Eurosport. Emilie Moberg med følge satte Halden på det internasjonale idrettskartet. Og årets orienteringsløper kom også i år fra verdens beste O-klubb, Halden Skiklubb, og han heter Olav Lundanes. Om kort tid åpner Østfolds flotteste kunstsnøanlegg, som også skal bli rulleskianlegg om sommeren, en satsning som TFL har klart helt uten kommunale midler. Ved Erte får blant annet skitalentet Peter Stokkeland en fantastisk treningsarena året rundt. Tidligere i høst åpnet Berg IL's flotte kunstgressanlegg med både en elver, syver og en femmerbane. Også dette anlegget er realisert uten kommunale midler. Begge disse anleggene har blitt til på grunn av enormt store ildsjeler, velvillig næringsliv og veldig mye dugnadsarbeid. Det viser hva som er mulig å få til når engasjementet og samholdet er der. Jeg vil få rette en takk til alle dere ildsjeler som er med og jobber både innen idrett og kultur i Halden. Det er jo summen av alle deres bidrag som gjør at vi har det fantastiske tilbudet vi har her i Halden. Ingen nevnt, ingen glemt. Men jeg må innrømme at jeg har lyst til å nevne noen. Men det gjør jeg ikke. Men det skal vi heller gjøre til gangs på Haldengallaen i kultursalen i slutten av januar. Halden har en enorm frivillighetskultur, noe som ikke bare er med på å holde alle lag og foreninger i gang, men det bidrar også til alle store arrangement som byen vår har blitt landskjent for. Uten frivillige vil hele denne flotte utviklingen stoppe opp. Halden Frivilligsentral fortjener en stor takk for sitt store bidrag til vårt samfunn. Det gjør også kirken og andre trossamfunn som utfører en stor og viktig jobb. Men jeg vil også få rette en takk til byens mange bedrifter, som hvert år bidrar med store pengesummer til byens idretts- og kulturliv. Uten disse bedriftenes innsats ville det ikke vært mulig å bygge opp det vi nå trygt kan kalle Østlandets kulturhovedstad, og videreutvikle både kultur, idrett og arenaer. Tusen takk til alle næringslivets Halden-elskere og bidragsytere. Jeg vil også få gratulere haldenserne Sveinung Moen og Bjarne Rød med tildelingen av Kongens fortjenestemedalje og Safiya Abdihase med Sankt Olavs orden. Halden og Fredriksten spilte en meget viktig og sentral rolle i feiringen av årets 200-årsjubileum for Grunnloven. En spesiell takk til Forsvaret og kommandant Dag Strømsæter for å blant annet ha skapt et flott og verdig skuespill på Fredriksten som ledd i vår jubileumsfeiring. Vi går nå inn i enda et meget begivenhetsrikt år. Det blir morsomt å være haldenser i 2015, det året Halden fyller 350 år. På selve fødselsdagen har vi fått bekreftet at statsminister Erna Solberg kommer for å åpne konserten på Plast Arm. Vi vil få et byjubileum vi kan være stolte av, for det blir en jubileumsfeiring basert veldig mye på frivillighet. Det kommer til å bli et rikt og variert program. Hovedfeiringen blir 10. til 12. april, men spesielt juni måned vil ha et tettpakket jubileumsprogram. Å gå inn i et jubileumsår med kontroll over økonomien etter flere års hardt arbeid er litt som å få flere gullmedaljer på en gang. Det vil bli morsomt, hyggelig og utfordrende å få lov til å være ordfører i Halden i et jubileumsår. For Halden er ikke bare Norges vakreste by, men også den byen som kanskje har en av de viktigste historiske betydningene for Norge som nasjon. Kjære haldensere, godt nytt år til dere alle.
Thank you.